Og velkommen til SSX, som er faktisk en av mine favorittspill gjennom tidene. Jeg har spilt det spillet her utrolig mye, og det er rett og slett dritbra. Jeg tenkte å spille alle Survive It, som det er 9 stikk av. En i hver, hva skal jeg si, en i hver, hvert fjell, jeg tror. Yes, her har vi jo alle mine karakterer. Jeg likte han da best, Tai. Han er jeg veldig glad i da. Ja, ser vel greit ut, start run. Og denne survive-greia her sånn, går ut på å bare overleve uten å ta for mye skade og komme deg i bånd, egentlig. Da starter vi. La oss se. Vi kan jo fortsatt, selv om vi har liv, først går det på armen vår, og så går det på livet vårt etterpå. Men selv om vi har liv, så liker jeg å trikse litt. Jeg vet ikke hvorfor. Men nå har jeg spilt litt mye SSX. Men det skal si at det er evigheter siden jeg har spilt. Det er i hvert fall et år siden jeg har spilt dette spillet her nå. Selv om det er en av mine yndlingsspill. Definitivt. Det er dritbra. Har du ikke spilt dette spillet, så anbefales det dritsterkt. Egentlig. Og særlig hvis du skal spille det online, da er det dritbra. Men singleplayeren er også grei, egentlig. Egentlig. Oh, god. I'm good. Der ble vi litt av skada. Men jeg tror vi skal greie det greiene her ganske lett. Vi ser oss opp i venstre hjørne, faktisk. Så står det hvor fort jeg går i timen, og hvor mange meter vi har igjen til bunnen av bakken, da. Det er vel ikke skada der engang. Shit. Det er veldig lenge siden jeg har spilt et spill her også, så jeg hadde egentlig forventet bare dø jeg nå. Bare helt ærlig. Åh, god. Landet oppi her, det var ikke så lurt da. Det skal gå an å komme seg ut herfra. Ok, for det der er boosten, tror jeg. Det er boost, ok. Der kommer vi oss ut igjen. No problem, liksom. Og den delen her av banen, husker jeg. Den målen er i hvert fall veldig morsom å spille online. Den survive it, ja. Det elsker jeg faktisk. Nå gjør jeg det veldig dårlig, men det er kanskje fordi at det er et år siden jeg har spilt, og da er det ikke så lett. I've got. Fordi det er 3 game modes på dette spillet. Det er Trick It, Race It og Survive It, heter modesa, tror jeg. I hvert fall Trick It og Survive It. Jeg husker ikke om det siste heter Race It, men jeg tror det er det. Men det er rett og slett bare et race. Du skal komme deg først ned veldig på kortest mulig tid, da. Og det er jo ganske straightforward shit. Men kontrollene på spillet kommer jo ganske fort tilbake til det, ass. Det må jeg innrømme. Se, der var vi i bomb. Der var vi i bomb. Verre er det ikke. Ok, vi fikk ganske mye cash. That's nice. Bonus total. Masse cash fikk vi. Men da ser det ut som at vi greide den. Survive it. Da kan vi gi oss på neste. Åja, denne banen husker jeg. Den er veldig rar fordi du styrer fra motsatt side av det du pleier. Men ja, det skal vel gå greit dette her. Det som er greia her sånn er at brått så kommer det et stup som du må unngå. Ja, det er rett og slett litt vanskelig. Og så kommer det snøskred, som du ser der, som da skader meg. Ikke bra. Ok, det går veldig fort nedover her. Ja. Her ser dere et stup. Så er det veldig viktig å ikke ta noe alt for mye skade. Så vi må bare booste fra den der skiten her, ass. Det kan være veldig farlig å bli tatt litt for mye skade på her. Oi, shit, ikke trær. Alt her prøver å drepe deg, vet du. Det er ikke bra. Ok. Duplicate trick får man ikke noe særlig bonus for, ass. Nå fikk jeg duplicate trick igjen. Nå tok jeg et annet triks. Nå kan jeg prøve det trikset som jeg prøvde på i sted. Nei, tydeligvis er det et duplicate trick det også. Duplicate trick vil si at jeg tar det samme trikset om igjen, da. Men det gjorde jeg ikke der, nei. Se der.
Det var den duplicate, ja, fordi jeg tok den on the top. CJ vil gjøre det, Ludvig, herregud. Skal ikke være lett å spille det heller. Ok, nå husker jeg endelig hvordan jeg gjorde dette her også, så det er ikke verst. Oh shit. Nå snudde nesten kameraet, altså. Nesten, da. Så det er vi har nesten survivor i skitten her og nå. Synes vi klarer oss ganske greit. Ja, shit, der ble vi jo tatt litt skade på dere. Men det går bra, for vi har 200 meter igjen nå. Gir vi bong gas ned. Ja, vi klarer oss, tror jeg. Shit. Nå er vi nede. Der var vi nede. Drit nice. Vi er flinke, altså. Vi får masse poeng og greier. Yes, da prøver vi oss på neste. Superglatt. Så her må vi ha isøks, selvfølgelig. Eller ishakke, eller hva du kaller det. Isen er glatt, vet du. Ikke bra. Da er vi klare. 3, 2, 1, ho! Ok, her er greia at det er dritglatt, og du kan skli ut og bare dæve eller sånn. Sånn YOLO. Det skal vi prøve å unngå. Ah, god. Her er egentlig greia å ta det med ro. Men hver gang du bremser, så bruker du isøksa, eller hver gang du svinger også, tror jeg. Så det er litt sånn vanskelig å... Det er litt vanskelig å få til å komme i bånd her. Isøksa, de blir oppbrukt etter hvert. Men én runde ned er ikke noe sak. Når du spiller online, så må du jo liksom klare så mange runder du bare kan. Ikke sant? Da er det litt verre. Men å ta én runde ned, klarer den til og med jeg. Til og med jeg. Jeg kan liksom booste meg ned og ha det gøy på den ene gangen ned. Uten problemer. For jeg dør ikke av én runde, det tror jeg ikke. Oh god, nå holdt jeg på det. Så, ja, kanskje i Ludvigland nå. Ah, det går fort, det går veldig fort. Oh god, der, wow. Skal ikke være lett bestandig dette spillet her heller. Wow, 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 det var det ikke før. Men vi døde ikke, vi døde ikke. Se der, vi er jo mestre i dette spillet. Vi dør ikke så lett, vet du. Hæ? Ok, vi prøver oss på det hoppet her, vi. YOLO! Spegg. Veldig spegg, faktisk. Oh god. Skulle ikke sa noe shit der også. Ok. Ja, vi overlevde. Hvor nice er ikke det, ja? Haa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 a
Ok, full boosted til mål. Ok, der var vi i mål. Vi klarte enda en survival. Vi er flinke i dag, altså. Det må jeg rett og slett innrømme. Skal vi se. Nå har vi tatt Alaska, Siberia, og Rockies. Da kan vi prøve Himalayas, som er... Er ikke det Mount Everest? Jo. Ok, vi er klare. Giver oss på. Greia med denne her er at du, når du ser skjermen begynner å bli svart, så må du ta litt av oksygen. Og så booster det opp igjen, som dere ser her. Men oksygentanken er jo ikke evig, holdt jeg på å si. Du har ikke evig oksygen. Så du må bruke den litt sånn smart. Det fyller seg ikke opp igjen, den tanken. Og så må du jo selvfølgelig ta og... Ta så mange triks som mulig, fordi at nå døde vi. Ikke fordi vi døde, men ja. Men jeg kan bare rewinde tilbake, for jeg har to rewinds. I løpet av survival, i hvert fall. Så har jeg det. Ok, nå tror jeg nesten... Nei, jeg brukte ikke en. Men vi må prøve å få noe boost, sånn at vi kommer oss ned bakken fortest mulig. Er det her nær og ikke døden? Jeg trodde jeg ville døde. Jeg er ikke så flink på den her, altså. Denne oksygentanken er jeg ikke flink på. Ah, god. NS-SXX er i hvert fall dritbra, så hvis dere...
vil ha et kosespill. Dette er et kosespill, som jeg liker å kalle det. Jeg vet ikke hva slags sjanger jeg helst kan putte det i. Snowboardspill, i hvert fall, men ja. Det er et kosespill. Rett og slett et kosespill. Det er ikke noen annen forklaring på det. Det er et kosespill, rett og slett. Sånn som du sitter og koser deg med på lørdagskvelden, eller ja. Bare har det rett og slett dritgøy med. Trenger ikke å være på lørdagskvelden heller. Du kan jo spille der når som helst. Til og med på påske og i jula. Kjøp det nå. Ok, men nå er vi faktisk der til bom. Og oksygentanken er jo ikke tom i det hele tatt. Jeg tror vi har... Tror vi kan si at vi har klart den her. Ok, da greide vi det. Jeg gidder ikke å ta mer oksygen. Sånn. Vi overlevde det. Nice. Da hiver vi oss på neste da, det. Skal vi gjøre det? Ja. Det er det med hodelampa, ja. Det er bare en mørk kule, rett og slett. Ok. Here we go. Nå skal vi inn i mørket, rett og slett. Lampa har ikke evig med batteri heller, selvfølgelig. Bare for å gjøre det litt vanskeligere. Shit, nå har vi begynt, ser vi. Ser vi allerede at vi har begynt, så ja. Oh god. Det som er greia her er at det er masse sånne hull du kan falle ned i og sånn. Og sånn det hullet der, det kommer oss opp fra igjen, selvfølgelig. Fordi at jeg har spilt S6 før, så da er jeg bedre test på å gjøre det. Dette er noe spesiell teknikk, det er bare å spamme hoppeknappen. Men, og håpe på det beste, med andre ord. Shit, der holdt jeg på å døve. Det er ikke så lett i mørket, altså. Mørket gjør jeg handicappa. Det har vel folk funnet ut av. Ok, der må vi spole tilbake. Det må vi nok. Vi feilet der. Vi feilet ganske hardt, faktisk. Egentlig så er meningen å gjøre det mye saktere enn det jeg gjør, ikke sant? For å få litt mer kontroll. For jo tregere du er, jo mer kontroll får du. Sånn er det bare. Men, jeg tror faktisk det er energiment. Å greie seg gjennom denne hula her, sånn, uten å bruke hodelykt. Og det er litt grann vanskelig. Men det er ikke så vanskelig som det man skulle tro. Fordi mørket... Eller, du kan fortsatt se mørket på det spillet her. Fordi SSX-folka har liksom tatt veldig mye gullerot. Så de har fått bra mørket sin, rett og slett. Sånn er en fordel når du kjører i huler. I mørke områder. Oh god. Jeg vil ikke dø nå. Jeg vil ikke dø nå. Jeg tror jeg fikk lov til å leve videre. Det er jo ikke gjerne det, da. Ok, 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 ok. Ok, ikke dø. Bra. Vi er flinke, altså. Wow, vi lever enda, da. Merkelig nok. Bra, 500 meter igjen, eller noe sånt. Da må vi spole tilbake. Shit, not good. Jeg måtte treffe dem, vet du. Da gikk det bra. Greier å overleve, så det er jo ikke dårlig i det hele tatt. Det har forklart ikke hittil. Men vi er nesten nede nå, så vi kan nesten si at vi har overlevd en hule. Bare nesten, da. Der har vi overlevd. Yay! Der var det... Der var vi igjennom. 3000 kroner. Nice. Da hiver vi oss på neste. Ok, der har vi thermal protection. Nice. Ok, da er vi klare. Det som er greia med denne her er at vi må holde oss i sollys, hvis ikke så blir det for kaldt. Så er vi i skyggen, så er skyggen veldig farlig, selvfølgelig. Så der bør vi holde oss unna. Vær på toppen, har det gøy i sola, så slipper vi å dø. Det er litt sånn denne fungerer, da. Huset oss jævla denne her. Den kan ikke være for lenge i skyggen. Som da også gjelder inni huler og sånt, for der kommer det ikke noe sollys. Med andre ord, hold deg i sollys og slipper å dø. Og det... En av de vanskeligste achievementene på det spillet her, sånn, er faktisk å klare denne her uten den der core temp-tingen. Jeg husker ikke hva den heter. Thermal expansion. Heter den. Du skal klare den uten thermal expansion. Det er så vanskelig, ja. Det achievementen der. Men jeg har faktisk klart den.
tror jeg nesten har klart alle achievements i det spillet her, jeg. Tror det i hvert fall. Nesten alle. Ikke absolutt alle, men de fleste. Jeg kan jo sjekke det etterpå, for så vidt. Bare sånn YOLO, om jeg har klart alt. Fordi jeg kan ikke si at jeg har klart alt hvis ikke jeg har klart alt. Oh god, jeg må i sola. Jeg må i sola. Jeg må i hvert fall i sola nå. Oh god, hvor er sola når jeg trenger den? Takk, sol. Ok, vi lever igjen. Du blir drept sakte, men sikkert når du er i skyggen, vet du. Det er ikke bra å dø, når du er i så ung alder som det jeg er. Yay! Tricky! Jeg liker Tricky, for da kan du ta evig boost. Og så får du litt kulere triks, selvfølgelig, da. Det er sånn der OP-shit. Oi! Jeg bare rewinder fordi jeg kan. Der har vi jo helikopteret. Boost! Og vi klarte det! Vi har klart det meste nå, ass. Så jeg synes det er bra. Da hiver vi oss på neste. Ok, da er vi klart til å overleve. Let's go! Den her sånn er ganske lik den som var i Rockies, den aller første vi tok. Bare at her sånn er det ikke trær, her er det steiner da, som er det store problemet. Og der krasjet vi rett inn. Og der måtte vi hoppe, som jeg egentlig ikke gjorde. Så vi ligger ganske dårlig an, må jeg egentlig si. Krasjer vi rett inn i steinen. Ikke sant? Jeg gjør alt for fort. Tydeligere dette er på da. Så det kan jeg ikke gjøre. Armoren vår har startet røkket, og da etter armoren så kommer livet til fyrer som du styrer da. Og livet hans er jo ikke så veldig stort, sånn at du holder ikke så lenge uten armoren. Jeg tror armoren er liksom sterkere enn livet hans. Kanskje litt i hvert fall. Ja, nå er vi på health. Og vi har 2 kilometer igjen. Men livet fyller seg i hvert fall opp. Etter hvert. Faen. Jeg må egentlig kjøre veldig mye saktere enn det jeg har gjort, men jeg bare... Jeg er litt gærne egentlig, jeg. Skjønner dere? Hvorfor trynet jeg der? Jeg skjønner ikke gærne han. Ok. Ta veien her, for det er YOLO-veien. Den plassen her husker jeg så sykt godt. Oh yeah! La oss hoppe. Hopp! Gå og få lunna. Wow! Det var et stor stein. Shit, det var dik for vi dava. Vi er klare igjen. Vi er klare igjen. Ok. Bremser litt, Melodic. Du klarer ikke så fort. Du er elendig i det spillet her. Ok, greit da. Greit. Greit. Ok, greit da. Jeg skal bremse. Ok. Altså. Nei, jeg er ikke dårlig i spillet, men jeg er kanskje ikke verdensmester akkurat. Det er ikke... Jeg var bedre før, men det er som sagt år siden jeg har spilt dette spillet her nå. Kanskje litt mer også. Selv om det er en av mine yndlingsspill. Det er veldig deilig å spille det igjen nå. Det må jeg innrømme. Det er superbra. Så kjøp dere XXX nå. Bli verdensmestere. Konkurrer. Mot hverandre. Gjør hva dere vil. Vi trenger ikke å kjøpe SSX til høyre, men det er bra. Det må jeg innrømme, altså. Jeg tror vi kan kjøpe en av de litt eldre SSX-spillene, da. Men, nei, jeg vet ikke hvem jeg synes er best, ja. Om jeg synes det nye eller de gamle. De gamle har liksom mer charm, mens det nye har flere funksjoner og er litt kulere, synes jeg. Så kanskje det nye. Vi kan ikke dive her. Det kan vi ikke. Vi klarte det. Vi klarte det. Yay! Yes, da hiver vi oss på neste med en gang. Ok, vi er klare. Vi er klare. Her er det rett og slett så dårlig sikt. Men denne Google-tingen vår gjør så vi kan se. Der er Griff. Ok, vi må komme før Griff ned, tydeligvis. Det er ikke sånn supervanskelig å slå Griff da, men... Eller kanskje litt. Han er jo rask. Griff er veldig rask. Men det gjør ikke noe om han er rask, for jeg er raskere. I hvert fall. Nå er jeg det.
vi spoler tilbake, og da spoler vi også tilbake Griff, selvfølgelig. Nei, det gjør vi ikke. Ok, så for mye spoling kan jo også ødelegge for deg, ikke sant? Fordi du står der og bare spoler evigheter. Se i hvert fall hvor Griff har dratt. Men det er ikke alltid lurt å hegne etter rivalen din. Ta din egen vei, den er kanskje bedre. Ikke sant? Fordi at jeg er verdensmester i SSX, jeg vet hva jeg gjør. Ja da, jeg er ikke verdensmester, forhåpentligvis ikke. Ah, ok. Nå leder vi igjen. Griff har ikke sjans til å slå meg. Ok, vi har 1000 meter igjen. Dette skal vi klare. Dette skal vi klare. Oh god. Det var sånn ekstra hopp-ting som jeg tok der. Oi, det var kanskje ikke så... Au! Ikke trær. Jeg liker ikke trær. I'm not a tree hugger. Ok. Jeg gjør det for fort. Jeg spiller SSX alt for fort. Det er problemet mitt. Ok, det der kan jeg ikke gjøre. Spole litt eget tilbake, Ludvig, så har du mer kontroll. Nå vinner for meg Griff over deg. Ikke bra, Griff knuser meg jo nå. Ok. Ta YOLO-veien. Det var kanskje ikke så lurt å ta YOLO-veien. Ok, vi har tatt. Vi har så sjukt tatt. Taper over Griff. Ikke bra. Ikke bra. Det gjør ikke det om vi taper over Griff og sånn, men... Ja, vi tappte der. Vi tappte. Det var nesten. Det var nesten. Men da passer det bra å avslutte SSX her. Husk å trykke like hvis du vil se mer. Husk å abonner. Husk å... Bare husk det, ok? Ha det bra.